Det var altså her i Stokmarknes i morgentimene i dag at det kom meldinger inn til politiet om en død person. Politiet har sperret av området tidligere og gjort åstedsundersøkelser, men vi er veldig sparsomme med å komme med opplysninger så langt. I en pressemelding sier politiet at de etterforsker saken bredt og åpner for alle muligheter. De kan ikke si om det er noe kriminelt som står bak.